Hvem er disse psykokarra her? Hvor er det? Spyttmyra. Nei. Ja. Hvem er det? Ja, det er noen karer som spiller lokal musikk da, fra Eidsvoll. Her på Eidsvoll? Ja. Hvor er det igjen i forhold til her, her vi er nå? Spyttmyra? Ja. Det er jo... Det er ikke så langt, egentlig. Det er, altså, må jo først... Det er jo Synna, Gugler og Igleputten, og så er det like oppe Katrasøl og Stuthevet. Så ligger det like Nola der, liksom. Det er en ja, kvarters biltur. Jeg vet ikke om jeg vil anbefale det, egentlig, å dra dit, for det... Lensmann tør ikke å dra dit, for å si det sånn. Hva verden er dette her for noe? Nei, det er jo matauk, dette her. Ja, jeg vet ikke om denne her er så god å knaske på, men... Er du sikker? Skal vi banke på? Oi! Han der kan dra seg bort herfra! Men du kan komme inn her, du! Oi! Oi! Hei! Ha, ha, ha! Oi, velkomst. Fy faen, nå må være lenge siden jeg hører kvinnefolk her. Vi har ikke noen kvinnefolk, skjønner du, men han der gesselen som du hadde med deg, han har størlig omtrent alltid vi har til musikk, og vil du ikke ha nytte? Kanskje du har lyst på å høre noe av musikken vår, eller? Veldig gjerne. Bare jeg slipper å... Han drikker mye sang, eller? Ja, den virker farlig. Kom igjen og kar, så skal vi skjenke oss. Skal vi skjenke oss. Først skal vi drekke oss, ja, skal vi slåss. Ja, skal vi slåss. Det banker i sal, det verker til edda. Det verker til edda. Ingen har lyst på verken dessert eller edda. Dessert eller edda. Men så finner vi fram glassa og skjuler ta dem litt. Skjuler ta dem litt. Så fyller vi noen opp av det sa så vakker vidt. Ja, ja, dette er rett om her. Hvor lenge siden er det bare... Hvor lenge siden er det bare kvinnefolk her? Ja, lenge siden kan det være. Det er vel akkurat så gammel som denne gutten her. Det var, da fikk jeg en liten løvsunge. Han er jeg virkelig blitt glad til hjemme året. Du kan vel kanskje ta og dra til her en melodi, du, som er første av kvinnefolk her. Kom igjen, gutt! Jeg vet at kjæring og knapp i berget. Hun har et hangar som alle sverger. Tenna i revva mi. Hun setter tenna i revva mi. Thank you.